Hallaisen-gjengen, jeg Deigen, og jeg har kjent en nærhet til havet hele livet. Hver sommer finner du meg i bygda Eltvik på Stadlandet, ute i havgapet. Men til tross for alt dette, har det slått meg hvor lite jeg egentlig vet om havet. Dette prøver jeg å gjøre noe med. I løpet av 3 uker skal vi innom 6 steder i Norge. Jeg skal få lov til å hilse på fiskere, forskere, dykkere, kokker og kunstnere på veien, for å prøve å bli litt klokere på hva havet egentlig for noe, og hvordan vi kan ta enda bedre vare på det. Kom an igjen, gjengen. Bli med. De fleste av oss har sikkert fisket små grønne krabber fra bryggekanten, men få ser ut til å vite at de også kan spises. Faktisk kan vi spise det meste vi finner langs Norges 101 km lange kystlinje. Men selv om vi selverklærte verdensmestere i fritidsfiske, er det overraskende få arter vi faktisk benytter oss av. Vi nordmenn kan altså bli mye flinkere til å forsyne oss av det blå matfatet. For utenfor kysten vår er det en enorm buffet av god mat. Og det er ikke bare på grunn av de bratte fjellene og dype fjordene at utenlandske turister trekker til Norge. I denne episoden skal vi møte noen av de beste i Norge på innhøsting og tilberedning av mat fra havet. De skal lære meg triksene som skal til for å få tak i mat fra havet, gjerne arter vi ikke slenger på grillen til vanlig. Og jeg skal lære meg hvordan jeg kan tilberede det vi finner. Nam! Vi er på Austevoll, en øykommune et steinkast fra Bergen by. Sånn som det her har jeg sikkert plukket 2500 av fra alderen 5 til 10 da jeg var liten. Ikke visste jeg at jeg kunne spise de her. Dette har jeg fått vite nå av Arne Dønker. Han skal hjelpe meg å finne hva vi kan spise i fjæren. Og det er det vi skal gjøre i dag. Arne! Yep. Bøtten! Den er god. Nei, forbass nå! Helt akkurat. Ja, det er Arne som leder. Det er ekstra poeng for størrelse også. Ja. Dette her har tatt oss 7 minutter. Ja da. Har du holdt på nå? Vi holdt på. Nei, det går fort det. Arne Dønker er sjømatsforsker. Han har skrevet boken Sjømat fra fjæra og forsker blant annet på mikroorganismer som virus og bakterier i sjømat. Den best tenkelige personen har med seg på matøkt i fjæren med andre ord. Nå er det fjære. Ja. Så nå, og da er det, da vannet kommer seg ned, det er lettere å komme seg til. Det er akkurat det. Så det der å lære seg å sjekke tabellen for å finne ut når det er lavvann, det er veldig viktig. Ja. Kommer du ut på høyvann her, så er det jo en meter med vann som står mellom oss og maten. Men hvordan kan vi se etter fjære? Hvordan Når vi ser innover mot land her, så ser vi liksom at den tangen som er her, den er eksponert opp i luften. Og da vet vi at det er fjære. Når det er høyvann, så er all tangen under vann. Så ser du tang, så er det fjære. Hva er det vi leter etter nå, Arne? Dette er sånn klassisk sandbunn, og her tenker jeg vi kan finne hjerteskjell. Og når vi ser utover her, så ser vi ikke nødvendigvis hjerteskjellene, for de ligger sånn en liten centimeter under overflaten, nede i sanden. Så nå skal vi rett og slett bruke fingrene, og så skal vi føle oss gjennom sanden her og finne litt hjerteskjell. Det hva størrelse? Nå drar jeg bare fingrene gjennom sanden, men altså, skal det føles ut som en stein? Hva størrelse? Ja, det er denne størrelsen der. Og så er det formet som et hjerte, der er navnet? Ja, det er relativt rundt og kompakt på en måte. Ok, er vi her, eller? Vi er der. Her var et fint, lite hjerteskjell. Nei, kødder du? Men ser du det? Når du ser det fra den siden der, så er det litt sånn hjerteformet. Ja. Og disse er typisk sånn, det er sånn skattejakt i fjæren, sant? For plutselig så finner du det der fine, hvite skjellet, og så bare blomstrer øynene til ungene opp. Eller meg? Ja, der har vi mer. Å, fy flate, nå lever vi! Ja. Nå er vi der. Der har du hjerteskjellet. Å, fy, og der er sizen på nå, da? Ja, du er god. Naturtalent. Nå kommer det til dette. Ja. Nå må vi jo frem med bøtten her. Dette var da innenfor en liten kvadratmeter. For disse albueskjell, eller egentlig så er det en snegl, så albuesneglene, når det er høyvann så kryper de grunnt på fjellet. Nå når det er fjære, da suger de seg fast, gjerne på samme sted hver gang. Og da kan vi lirke de løs, og så er det egentlig bare til å skjære de ut av skallet sitt. Og da har de en veldig fin tyggbar konsistens. De er best rå, men dette her er litt for viderekommende. Skal det tøgges? Ja, absolutt. Så kjenner du litt sånn søtlig smak der, men ganske mild. Ja, jeg likte det veldig godt. Gjorde du det? Det er ikke verst. Heller av en sjåmissen. Nå har vi den før du skal komme deg bort der. Sånn. Fikk jeg grep på deg. Se der. Det? En hissig strandkrabbe. En liten luring. Ja.
Det så enkelt å finne mat. De løper jo forbi beina på seg. Ja, det her er jo sånn som jeg plukket når jeg var liten. Jeg har sikkert plukket 2000 sånne her. Riktig, sant? Og når du skulle gå hjem for dagen, så måtte du slippe de ut igjen. Ja. Det er helt feil. Da skal du ta det med deg hjem, og så skal du lage suppe på dem. Og det skal vi gjøre i dag. Det skal vi gjøre i dag. Det blir nydelig. Oppi med deg. Det er naturtalent. Det er så deilig. Når hjertet kommer til meg, sant? Altså, jeg klarer ikke å gi meg. Vi er nødt til å gå, ellers så klarer jeg ikke å gi meg. Og dette gjelder jo generelt med sanking, at mange får en sånn mani der de bare må ta med seg alt de finner, sant? Det handler litt her om at vi skal tenke, du skal ikke ta med deg mer mat enn det du kan spise. Det du trenger den dagen. Er det bare deg, eller er det familien, eller er det venner, så sanker du nok til det du trenger den dagen, og så lar du resten ligge igjen. Jeg må bare si det. Det at dette har vært en del av barndommen min, og nå er jeg 30 år gammel, og dette er første gang jeg smaker det, og så er det, jeg kunne gått og kost meg, liksom, eller i hvert fall i 20-årene mine, så tror jeg kunne gått og nøte en liten sånn i nyene. Absolutt. Ja, er du fornøyd med økten? Det er jo helt herlig. Hvor lenge har vi vært ute i vannet? Det føles ut som 20 minutter, eller egentlig, alt gikk så raskt. Det tar ikke lang tid. Og så var det bare plukk. Og når du plutselig kommer inn i den her modusen, så er det eneste jeg ser er mat plutselig, etter du viste meg hva som er mat. Det er så mye mat her ute. Men det jeg tenkte på i sted, må jeg være forsiktig, er det noe som er giftig? Faktisk så er det sånn at det er kun skjellene som kan være giftig. Sant? Og da er det dette med blåskjellvarsel og sånn, og det må du klarere. Noen ganger må du la være å spise skjellene. Men når det gjelder snegler, albuesnegl, tang og tare, så er det ikke noen giftige arter i våre farvann. Og det er veldig greit å vite. Krabbe da? Heller ikke et problem. Men det stopper ikke der. På litt dypere grunn finnes det enda mer mat. Vi får hjelp av en biolog og får på oss våtdraktene for å finne mer. Oi, der er vi, vet du. Det er viktig å se seg for. Her kan det være båter. Ohoi. Her er det. Jeg fant det! Ja, der har du den. Nydelig. Se da, du. Men er ikke det kråkebolle? Kråkebolle. Og dette kan vi spise? Det kan vi spise. Åpne godtepose. Yes. Med bøtten full av råvarer fra fjæren var det på tide å finne mat enda litt dypere. Så jeg tok turen ut på fiskebåt. Nå er vi i båten til Håvard. Nå har han akkurat fått tak i blåsen som garnet henger i. Jeg bare tar på ting selv om jeg ikke vet om jeg kan eller ikke. Og jeg skal da hjelpe til å trekke dette garnet. Dette er litt større garn enn jeg har vært med å trukke. Jeg gleder meg noe sinnssykt. Håvard er fisker. Han jobber egentlig på en mye større fiskeskjøtte, men eier også denne båten som han bruker til å blant annet levere lokale råvarer til gjestgiveriet på Austevoll. Så det er jo så sykt tydelig at dette gjør han hele tiden. Jaså! Å, fy! Det der er jo helt konge. Hva er gjengen? Sånn er arbeid til deg. Her kommer det en lysing, en svær jævel. Ok, nå merker jeg at jeg trenger tid for å bare... Da er det så mye greier som skjer. Går det an at vi bare kuler den litt grann? Ja, nå må vi kule den litt. Nå må vi kule den litt. Ok, så nå er vi på lysing. Ja. Dette er det vi har ønsket å få, og nå sitter vi med det. Hvor lenge har garnet vært ute? Satt i går kveld. Satt i går kveld? Shit. Ja. 12 kilo, sier jeg. Nei da. 7-8. 7-8 kilo. Et prakteksemplar. Nå er det bra greier. Jeg føler jo virkelig at dette er min fangst og ingen andre. Det er full fortjeneste til meg. Ja, halleisen, Tommy. En havmus. En havmus? Det her er jo noe spesielt, noe vakkert. Det her har ikke jeg
Se på, altså jeg skulle tro det var en flygefisk om ikke noe annet. Hei, der er havmus. Den er søskenbarnet til hai og skate. Den her, det er kanskje noe av det kuleste. Ja, sant? Hei, det er nøyen? Det er nøyen. Og hvis du ser Hva er dette da? de her, Det er bare tuppen på trynet? Ja, og de her, det er noe som heter lorenzinske ampuller der, så den her kan oppfatte små elektriske impulser i vannet. Og det gjør de gjennom de porene på nesa her. Det er så fett. Håvard, du spiser ikke den? Nei, jeg kunne ikke tenkt meg å ete det heller. Jeg har fått eller jeg mener jo dette er masse, men det er kanskje ikke... Nei, det er egentlig ikke det. Fint sommerjobb det her for deg. Ja. Altså, de er så grov, da. Der er vi plutselig tilbake igjen på land. Tusen takk for det her. Jeg vet at du ikke synes det var en så stor fangst, men jeg synes det var nesten mer enn nok. Ja. Nei, men takk for at du ville være med. Så skal du få med deg en lysing her. Fy, den er jo enorm. Jeg får en plass oppi det her da. Ja. Ja, helt så. Det er jæslig kult å se deg arbeide. Og med det der lune greier, jeg ville jo bare være så jævla det faen, antar jeg da. Stresset mye mer. Det er det roligste jeg har sett, det roligste mennesket jeg har møtt. Det er noen tegner. Og det er noe lysing. Som faen meg så stor som beinet mitt. Hadde du sett sånn hver dag, så hadde du sikkert vært rolig. Ja, sånn. Det er liksom ikke noe nytt, skal du si. Ja, det er ikke for deg er ikke noe nytt under solen, nei. Da blir det middag. Tusen takk. Vær så god. Og med alt av råvarer i boks, er det på tide å begynne å lage noe ut av dette her. Først ut er Arne, som skal vise meg hvor ekstremt enkelt det kan gjøres. Nå er primusen på plass. Hva er det vi skal lage? Du, nå skal vi rett og slett smake på strandsneglene. Og det er fjærens fastfood nummer 1. Så da trenger vi bare en primus, og så litt snegler, litt sjøvann, og så litt tang. Så det jeg venter på nå begynner det å koke opp inni her. Der kokte det opp. Så ser jeg på klokken, og da er det 1 minutt. 1 minutt med koking. Koker du mye mer enn 1 minutt, så forsvinner disse sneglene inn i sneglehuset sitt, og så får ikke vi tak i det. Nei, gøy. Da har vi det. Så da er det rett og slett så enkelt. Det skal ikke være fancy dette, det er ikke noe duk på bordet. Sånn. Der har vi litt snegl og litt tang. Tangen er jo nå bare, den har gjort jobben sin, så den er litt sånn fin å se på. Han går for å være brun til å være grønn når du koker. Det så jeg når du åpner lokket. Du, vær så god, monsieur. Da tar vi et krasjkurs i sneglespising. Og du ser her en sånn negl som dekker åpningen her, sant? Ja. Den bare dytter vi vekk. Få den vekk med meg. Og så ser du her at du kan stikke nål inn i den foten, muskelen som stikker ut her. Og så skal du rett og slett bare trekke ut hele sneglen. Se på den nydelige sånn Ali-snurren. Og så... Og den var sabla fin. Nå er det på sensommeren, og de har spist seg god og mett på å skrape steinene for alger hele sommeren. Så, vet du hva, jeg fikk ikke med meg hva du sa engang. Jeg ble bare så... Det her var så... Hva minner smaken deg om? Rek eller krabbe? Altså skalldyr? Skalldyr. Det er mange som sier en sånn mellomting av blåskjell og krabbe, bare for å ta noe. Ja. Men det smaker jo først og fremst strandsnegl. Du, der er en ting til som er fast food, for å ta det sporet der. Og krokkeboller, de skal vi jo faktisk ikke gjøre noe som helst med, nødvendigvis. Du kan smake på de, altså det er jo sashimi, sant? Den rå rognen er det som er greien med krokkeboller. Og hva er bedre enn å ha en krokkebolle som du nettopp har tatt opp av sjøen, og så åpner vi den. Jeg har ikke helt egnet verktøy her, men vi tar det vi har. Se her du, her er en liten sånn skattkammer her også. Ser du de 5 rognsekkene inni der? Ja, det ser ja, jeg ser de. Får ikke du vann i munnen nå? Nå bare, altså, munnen svetter i munnen. Ja, sant. Nå skjærer jeg av litt av den, og så tar du den. Og nå er det veldig uvant for deg, tenker jeg, for dette her er mat for viderekommende, det må jeg bare si. Det er tidlig i sesongen, det er lite smak, men hvis du tenker på mango nå, for eksempel. Ja. Litt sånn syrlighet og litt sånn fruktsmak.
Den følelsen du, eller den, etter du har spist mango, så får munnen din en slags sånn, en liten sånn film, eller en sånn følelse. Og den var veldig lik. Så det litt morsomt at du kan få fruktsmaker i fjæren. Jeg sitter igjen hver forbaska dag på denne turen her og bare, hæ? Det med sneglene, hvordan visste jeg ikke det? Hvordan har ikke jeg smakt det? Nei, hvorfor har ikke du gjort det? Altså, spør du meg, så bør sneglespising være noe som alle barnehager har som på pensum. Det her har vært helt... jeg hadde klart nesten ikke... Jeg er bergtatt av deg og både hele fjæren. Ja. Kjekt. Tusen takk skal du ha. Men jeg er ikke ferdig å spise mat. Nå skal jeg møte en verdensmester i matlaging, Ørjan Johannessen. Han står og venter på meg. Og det skal bli et litt annerledes kjøkken i dag, men jeg er fra samme stedet. Det kommer fra havet. Hallaisen! Hallo! Det her har jeg gledet til. Jeg må bare si det, i dag har vi vært ute og sanket masse i fjæren. Jeg har vært med Håvard, så du kjenner godt. Ja. Fått denne luringen her. Og bare, hva skal jeg gjøre nå? Ja, det skal jeg vise deg. Men først så skal vi la denne lysingen få lov til å slappe av litt. Hvile, og så skal vi begynne på alle de andre gode råvarene dere har funnet. Hjerteskjell, strandkrabbe. Så da tror jeg vi begynner der. Strålende. Ørjan Johannessen er mesterkokk. Han har vunnet verdensmesterskap i kokkekunst og er kokk på Bekkjarvik gjestgiveri her på Austevoll. Så hva starter vi med? Nå skal vi lage hjerteskjell. Du ser disse her fantastiske små skjellene. Vongole, som det heter på italiensk. Så de har jeg skylt nå, renser de godt, for inni her så kan det ligge masse sand. Og så skal vi begynne med olivenolje, hvis du begynner med den. Så skal jeg ta smøret. Så bare hiver du litt opp i panna her. Den er glovarm her nå. Så på med smøret. Ser du det? Så har jeg kuttet opp litt løk, hvitløk. Hiver vi det oppi. Så må vi ha litt fart. Hiver du alle tomatene oppi. Alle sammen? Ja. Sånn ja. Så holder du den her. Det her kan du lukte på den, så kjenner du sikkert hva det er. Det er hvitvin, det. Ja, og litt vermut. Ja, når du sier det. Nolipra, for å få denne sødme og bitterheten. Nå lar vi tomatene bli så varme at de slipper væska si, sånn at vi får syra og saften ifra dem, sånn at det blir på en måte samme som vinsyra, da, at man får en ekstra fruktsyre fra tomatene. Okay. Sånn, da kan du ha på litt vin. Litt, eller litt, bare... Ja da, en god dash. Sånn. Så skal vi få den lov til å koke opp, sånn at alkohol forsvinner. Det er ikke alkohol vi er ute etter her, det er smaken og frukt og syre i disse druene da, som er så fantastisk til disse skjellene. Ja, nydelig. Ok? Ja, da er det bare... Ja. Oppi med de. Så skal vi få lov til å slappe av i 2 minutter og vente. 2 minutter? Ja. Det ser jo så... Altså, det var så... Jeg har ikke ord. Nå er middagen servert om 2 minutter. Okay. Det er jo gøy da, det når det går så fort. Det er det gøyeste med å være kokk. Og tingen her, det var forberedt. Ja, altså når jeg skal på tur da, så vil jeg jo heller tilbringe tiden med de man er på tur med, og heller slippe å stå og maske med kniv og alt mulig ute i naturen. Så da kan man heller ta alt med seg i en pose da. Så hjerteskjell, veldig bra i som pasta, som dampede hjerteskjell, eller til å lage supper og sauser og ja. Det her gikk jo smertefritt. Hva er det vi egentlig trenger for å gjøre det? Du må ikke ha en sånn panne som jeg har med meg på tur. Du kan jo egentlig bare ha med aluminiumsfolie. Pakker du dobbelt lag, og så legger du skjellene og alt oppi, og så pakker det som en sånn liten pose, og så setter det rett ned i kulde. Så vil det jo bli dampet der inne, og så får du den kraften og den, så du må passe på at den er tett i. Ja. Så det er så lett, ja. Ja. Men det... Skal vi smake da? Å, absolutt. Se her da. Å, fy. Og degen hiver du på persillen her nå, så er det final touch. Fy flate. Sånn der. Under her. Deilig. Takk. Å, fy. Nei, nå får jeg en sånn opplevelse igjen. Nå blir jeg emosjonell igjen. Å, fy flate. Det er jo helt sinnssykt. Jeg mener det virkelig. At det skal være så godt. Men det er jo råvarene som er gode da. Det er det som er enkelt, da er det enkelt å være kokk. Det som er gøy er at simplicity er så gøy da. Ja. At det kan være så enkelt, men så smaksfullt.
og rikt. Bare gi meg en rask gjennomgang. Jeg så ingen salt, jeg så ingen pepper. Vi trenger jo ikke salt, fordi at inni hjerteskjellene så sitter de med en sånn konsentrasjon av sjø og salt, sant? Og da er det det som smaker til de hjerteskjellene. Vi kan se hvor vi har funnet det. Det er det som slår meg nå hele tiden. Og Arne sa det. Når du blir kjent med at fjæren er et matfat, så ser du mat i stedet for du ser tang og tare. Ja, du ser potensialet ja. I det som ligger rundt oss her. Det er gøy. Helt utrolig. Så dette er jo siste retten? Nei, det er det ikke. Vi har 3 retter igjen. Vi skal lage denne krabbesuppen nå. Så skal vi ha kamskjell, og så kommer da den fantastiske lysingen som du tok med. Men du, ta lukt på dette her da. Kjør på. Ja, jo mer, jo bedre. Ja, ser du den har blitt rød med en gang? Ja. Ingefær. Sort pepper og laurbær. Og du vet hva de sier? Du skal ikke hvile på laurbærene. Ser godt ut allerede. Men det er like greit å jukse litt grann. Ja, litt grann må vi jukse. Og der fikk jeg hedre Ingrid Espelid. Kokosmelk er jo veldig, i disse tider der mange har allergier mot laktose eller melkeprotein, så er kokos et veldig fint alternativ til suppe. Ja. Måten du lager det på er så, det går så raskt og det er så tøft da. Jeg har lyst til, det er kult. Så det er jo liksom å kunne gjøre dette foran, ja, hvis du har en gutt eller jente du har lyst til å imponere kanskje, eller noe sånt. Ja, det funker det. Da tror jeg det funker. Det funker. Ja, du har kone du? Ja. Ja. Det er sikkert fra den her, det tenker jeg. Og så enkelt. Det er et eller annet med at dette er råvarer som jeg har hentet i dag. Som bare, det er noe jeg unner alle å bare få lov å oppleve det at ja, det er nesten ingenting som skal til. Du må bare vite litt og tørre å prøve. Norge er jo en stor fiskerinasjon, men vi skulle gjerne vært en stor sjømatnasjon i bredden, altså der vi var eksperter på all mulig sjømat. Og skal vi komme der, så må jo vi fra tidlig av lære å spise snegler, og gjerne krokkeboller også. Sånn at når de vokser opp, så tenker kommende generasjoner med nordmenn at det er jo stas med snegler. Sant? Her kan vi lage næring, og dette er vi stolt av som produkt fra den langstrakte kysten vår. Der bør vi komme i Norge. Sjømatnasjonen Norge. Vi er på vei. Nå har jeg skjønt at havet er et eneste stort matfat, og jeg har lært mange nye fastfood-retter som kan lages i fjæren, og som i hvert fall jeg skal lære bort til mine barn. Dette er jo noe alle burde kunne, om havet og om kysten. Og nettopp kunnskap er tema for neste episode. Der skal vi lære om forskning, hvordan man lærer mer om havet, og hvordan vi med kunnskap kan sørge for at vi tar bedre vare på havet i fremtiden enn det vi har klart til i dag.